Hei, velkommen til min neste video på min kanal, og i dag er vi i Brawl Stars igjen. Og i dag skal vi spille Ems og ta hele tiden play again, og vi skal få henne enten på 20. rank, enten på 15. Vi får se, men da kan vi begynne første runde med Ems. Jeg vil også si at dere kan like og subscribe. Og komme på Discorden min. Eller da, skrive en kommentar da. Ok, drepte Carl. Carl. Vi skal trykke hele tiden play again. Som jeg har sagt. Så... Hennes superangrepp synes jeg er bra. Og på slutten skal jeg enda si hvor masse jeg liker MZ. Easy Mugumbo. Wow. Da vant vi første runde i dag med Andy, på grunn av snart kommer en av mine videoene på YouTube som jeg filmet nettopp. Så de to videoene kommer på rad, cirka i samtidig. Hva prøver du deg på, Carl? Åja, å drepe meg. Hva ellers? Da var det bare... en annen Ems drepte meg. Det er sad. Det er sad. Dere kan skrive hashtag i kommentarer. Hashtag. Dere, MZ sa, mente ikke sånn hashtag bla bla bla. Henne mente sånn hashtag RIP, mente hun. Da går vi, og da vandrer vi, og vandrer vi, og vandrer vi til chest. Du skal ikke ta dem. Ok, drepte Carl. Ok. Her er Shelly med superangrepet. Yes, drepte. 1, 2, 3. Drepte Shelly. Jeg har 10 power. MZ er bra, synes jeg. Ok, da går vi over hit. Time to update my block. Eller... Åh, ikke viktig. Vi er i shutdown. Yes, og vi vant. Vi skal spille jo ganske mye MZ, vi skal spille hele episoden i dag med MZ, så... To chests, men der... Men at en Rosa vil drepe meg? Jeg vet, jeg skal prøve å filme noe annet enn hele tiden. Skal jeg si hva? Brawl Stars! Jeg tror dere ikke har bare lyst til å se på Brawl Stars. Det vet jeg, på grunn av... Jeg har filmet litt av ekte historie på Pools. Det er ok, tror jeg, for dere. Enda har jeg filmet jo Roblox. Det tror jeg også er ok. Men jeg synes vi ikke skal hele tiden filme om Brawl Stars.
sier jeg etter jeg har filmet en til episode etterpå. Sorry, Bjørn. Bjørn er det da. Noen kaller Ems, som jeg kjenner, for spraydama. Da vant vi igjen. Ja, på de laveste ranks er det ganske lett å vinne. På grunn av det er de der på de svakeste som er her. Vil du dø, Nita? Hun ville nok det. Ok, vi knuste chests. Og så går vi og fighter. Ok, drepte. Ok, vi drepte også Shelly. Finale mot en Jesse. Hvor masse power har du? Et nytt tårn trenger jeg ikke å kjempe med. Og vi vant. Og dere, vi ses etterpå når det blir litt vanskeligere. Da er vi etter små pausen. Jeg har fått en til noen på 7. rang eller noe sånt. Da går vi for å knuse chests. Men vi dreper også Edgar. Åh, så dum Sprout. Dum Sprout. Dum Sprout. Åh, dum Mr. P. Hvorfor går dere bak meg i det huleste? Kom igjen, Sprout. Jeg må drepe Sprout. Vi er fortsatt mot Mr. Jeg trenger å hvile. That was my... Ja, easy. Ingen skal kjempe mot en Z-I. Ok, dere. Jeg fikk ikke enda mer, for jeg orket ikke å spille mer. Men ok, vi spiller en til runde for å få en big box som vi kan åpne. Og fra big boxen kommer det kanskje en ny brawler. Tulla, det kommer helt sikkert ikke noe, men... Det gjør ikke noe å prøve. Det sier jeg. Og etter jeg har åpnet big boxen kommer det jeg til å bli kastet. Ikke viktig.
Hun drept. Sånn. Okay. Awesome. Okay. Okay. Jeg drepte. Jeg tror vi mangler noe fire pokal. Ja, vi mangler fire. Og da kommer vi å ha det på. Hva er det som skjer der? Unnskyld meg. Er det noen som banker på døra? Eller hva? Vi har shut down på polsk, jeg vet ikke sterkt. En, to, tre. Yes, vi vant. Så da har vi helt sikkert big boxen. Yep. Den har vi. Og 110 penger. Noen til Crow, 50 til Ems og 20 til Bo. Det var 12 til Crow. Ok, og det var alt for i denne videoen jeg hadde. Og takk for meg, og ha det!